Hei der alle sammen. Nye ord fra skogen. I denne episoden så tenkte jeg at vi kunne snakke om dette her, som er en kongle. Så hvis dere ser rundt dere her, skal vi se på bakken her, så har vi mange kongler. Så kongler er rett og slett frø til grantrær. Så grantrær har sånne kongler som kan bli til nye grantrær. Så husk dette her ordet. Dere vil se mange sånne kongler. Så en kongle. Så neste gang dere ser en sånn i skogen og tenker, hva er det dette her heter på norsk? Så vet dere at dette heter kongle. En kongle. Og det er et veldig fint ord, så jeg liker for eksempel å... Og kongler er fine å kaste på den måten. Og så kan vi ta et annet ord også. Husker dere når greinene på treet, når de detter av, hva heter det? Det som jeg har her for eksempel, veldig stor. Så dette har en gang vært en grein, men nå har den duttet av, nå er den død. Da kaller vi dette for en pinne. Så det jeg har her er en ganske stor pinne. Så for eksempel så liker jo hunder å springe etter pinner, og ta pinner, og så kan eieren hive pinnen, kaste pinnen bortover. Men en pinne, de kan være både store, men de kan også være små. Sånn som denne her, bitte lille pinnen her. Greit, det var alt for denne gang. Husk, hva heter dette for noe? Denne her. Kongle. En kongle. Og dette her. Pinne. En pinne. Ok, det var alt for denne videoen. Ha det bra.